Carl Christian har vært lærer her på skolen siden 1972, har du begynt å ha pratet? Ja. Det er en stund. Han har magistergrad i idéhistorie, og har i en årrekke undervist i en rekke forskjellige temaer i krysningspunktet mellom filosofi, økofilosofi, skjønnlitteratur, psykologi, biologi og etologi. Og hvis jeg har glemt noe, så er det en enorm tverrfaglighet, vil jeg si, at du innehar. Og er i tillegg da også veldig interessert i å ha masse kunnskap om musikk. Og jeg har blitt fortalt at filosofen Wittgenstein er kjent for at han kunne lystre hele symfonier klokkerent. Og for de av dere som ikke vet det, så vil jeg bare si at jeg har da hørt Carl Christian gjøre det samme. Ikke hele symfonier, men det var veldig imponerende. Og så er Carl Christian Andersen også spesielt opptatt av forholdet mellom dyr og menneske. Konkretisert i det daglige av et sterkt og veldig nært forhold til sin katt, som sikkert noen allerede har hørt om. Og det er en veldig stor glede å få ønske deg velkommen hit i kveld, Carl Christian. Til de som måtte lure, så er dette et bilde som Carl Christian har bedt Vegard Stalsberg, som sitter her på scenen, om å sette fram, som han har laget, som passer til dagens tema, og det sier sikkert du mer om. Men dagens tema er da altså Hemingway og dyrene i hans roman Den gamle mannen og havet. Et humanistisk manifest, spørsmålstegn. Og det spørsmålstegnet, det gir jeg da bare videre til deg, Carl Christian. Velkommen. Flott, jeg er veldig fornøyd. Siden jeg lurer på om jeg ble fornøyd, så måtte jeg si det. Veldig fornøyd, takk. Bare si med en gang at det er altså Martin Heideggers grunnleggende verk fra Zeit und Zeit fra 1927, hvor han har en analyse av hva det vil si å være menneske i verden, som ligger under alt det jeg snakker om i disse 3-4-5 kvarter som denne forelesningen skal vare. Jeg tenkte å ta ca. 45 minutter først. Regner med å komme da dit hvor jeg skal. Så tar vi en 10 minutters pause, og så har jeg et godt kvarter til slutt. Og etter det så kan vi åpne opp for samtale, spørsmål og så videre. Den analysen som jeg prøver å gjøre her, der ønsker jeg å vise Hemingway hvordan han både språklig og innholdsmessig anskuer at det er en nær sammenheng mellom den samfunnssituasjonen et menneske lever i, og dets måte å strukturere, forme eller danne opplevelsen av tid og rom på. Og tid og rom, det skal dere... Da skal jeg nesten ha tatt den på baksiden her, og nesten snur den igjen. Det er dette jeg skal snakke om. Verdens tre modi, altså dette er snakk om menneskets opplevelse av å være i verden. Og verden for Heidegger, det er omverden, omvelt, det er medverden, midtvelt, og det er egenvelt. Egenverden, ja, egenvelt. Og så sier han det at Sein und Zeit, det å være i verden, er samtidig å være i tiden. Og tiden, da snakker han om 40, 90, 50, da både tiden, tidsdimensjonene og verdensdimensjonene henger på det nøyeste sammen. Blir det forstyrrelser i hvilken verden vi lever i, hvis vi bare trekker oss inn i oss selv, eller bare lever liksom i naturen, eller bare i det sosiale verden, så kan det spre seg til at man får også kluss med sitt forhold til fortid, nåtid og fremtid. Og dermed så kan det oppstå store problemer. Noe da, på andre siden igjen, Ludwig Wittgenstein, som jeg skrev opp på baksiden, som samarbeidet med Heidegger, og overfører altså Heideggers filosofi til psykologisk teori og anvendelse i praksis. Og går da innenfor eksistensiell psykologi, hvor en del av dere antagelig kjenner til Rollo Meg. Han er jo den som er mest kjent, men desidert ikke den jeg synes er størst.
men det er altså Ludwig Binswanger. Og han ligger også bak av en som heter Myhre Bass. Disse tre ligger bak det jeg nå anvender på studiet av den gamle mannen av det. Så hold dere fast. Nå jeg setter beltene på. La meg kort ta en rekonstruksjon av handlingsgangen i verket, både for de som har lest den, og ikke minst for de som ikke har lest den, og heller ikke sett filmen. Den ble vist her i går med Spencer Tracy i hovedrollen. Den gamle mannen Ave kom først ut i 1952. Boken skildrer hvordan en gammel fisker, Santiago, har vært uten fiskelykke i 84 dager. Han har levet hele sitt lange liv av den fisk som han har fanget i Golfstrømmen utenfor Havana. Det er ikke vanskelig å tenke seg hvilke konsekvenser en slik uteblivelse av å få fisk. Han har ventet i 80 dager da boken begynner på å få fangst. Det er ikke da så vanskelig å skjønne hvordan dette måtte oppleves for den gamle mannen. Og fordi Santiago ikke har fått en eneste fisk etter 40 dager, må hans unge følgesvenn på havet, Manolin, det er de to, Santiago, gamle mannen, og så Manolin, unggutten. Manolin blir da bedt av foreldrene om å forlate Santiago og båten hans, og guttens foreldre mente at fiskelykken hadde forlatt den gamle mannen for godt, og at Manolin nå burde tenke på seg selv, og dermed slå seg sammen med en yngre og mer vellykket fisker. Skjønt Manolin ikke lenger kan følge med Santiago på havet, holder Manolin seg stadig til den gamle mannen, som har vært hans store læremester i fiske fra han var 5 år gammel. Hemingways skildring av forholdet mellom den gamle mannen og den unge gutten er fylt av en menneskelig varme og omtanke, uttrykt i et lavmælt språk som er typisk for denne forfatteren. Og i denne ventetiden er det den unge gutten Manolin som passer på den gamle læremester og sørger for at han får tilstrekkelig med mat og klær. Manolin og Santiago har opparbeidet et tillitsforhold som gjør at de forstår hverandre til bunns. De sier ikke så mye til hverandre rent verbalt, men de har en form for kommunikasjon og samværsform som går langt dypere enn de fleste ord. Vi forstår ganske snart at gutten gjennom sitt nærvær makter å opprettholde den gamleste respekt overfor seg selv. Den unge Manolin har nemlig aldri oppgitt håpet om at Santiago vil få tilbake sin fiskelykke. Den unge guttens holdning overfor den gamle fisker finner sitt gjensvar i den gamles behandling av den unge gutten. Santiago ser på Manolin med en slik voksende respekt og tillit at gutten også får sterk tiltro til seg selv. Boken er på mange måter en illustrasjon av hva gjensidig respekt kan bety for utformingen av et meningsfylt liv. Til tross for at skildringen av forholdet mellom gutten og den gamle mannen er meget kort, utgjør stort sett 15 sider av et tiltetting, så preger denne første møte mellom dem før han drar ut på fangst etter denne store fisken, preger hele resten av bokens atmosfære. Etter den korte skildringen av møtet mellom de to, så retter Hemingway oppmerksomheten mot hovedpersonen i boken, som altså er Santiago. Så får vi høre at Santiago drar atter en gang ut på havet i sin lille fiskebåt, med et nytt håp om å fange en kjempefisk. Manolin drar også ut på fiske, men i en annen båt, hvor skipperen er langt yngre enn han selv, yngre enn den gamle mannen, og dermed også har mindre erfaring og forståelse, så det er ikke den beste relasjonen mellom unggutten og den yngre fiskeren. Resten av boken skildrer så hvordan Santiago drar lenger og lenger ut på havet i håp om å få den store fisk på kroken.
Den handler om hans tålmodige venting på fiskelykken, time etter time, dag etter dag, natt etter natt. Inntil han endelig får napp. Jeg tror det er tredje døgnet. Hemingway lar oss følge Santiago gjennom hans ensomme kamp mot en enorm sverdfisk. En kamp som viser seg å vare i flere døgn. Så det vil si 3, 4, 5. Han er ute i 6 døgn. Og uten mat i 6 døgn. Her blir vi konfrontert med et menneske seiglivete kamp for å overleve. Vi møter menneske og naturkrefter i en nesten jevnbyrdig kamp. Vi får leve oss inn i den gamle mannens mange tanker og følelser. Eigenvelt, egenverden. Og får høre omkring den kampen han fører med sverdfisken. Vi får glimtvis avdekket hans fortid. Og hvorledes han forholder seg til himmel og hav, til fugler og dyr, og til sin egen fiskegjerning. Og selv om boken er veldig lite dramatisk på overflaten, så er den enormt dramatisk. Når vi går inn i egenverden, i eigenvelt til Santiago. Enden på kampen er tragisk. Santiago klarer etter en uhyggelig anstrengende kamp å ta livet av den største sverdfisken han overhodet har sett i sitt lange liv. Og da må den være stor. Men på hjemturen oppsøker også havets åtseldyr haiene den gamle mannen og fisken hans. De spiser opp alt kjøttet på sverdfisken, og før Santiago er kommet til havn igjen, er det bare skjelettet av kjempefisken som fremdeles henger fast til båten hans. Fisken var nemlig så stor at Santiago ikke fikk plass til den og hadde den oppe i båten. Han var nødt til å binde den, surre den fast til båten på yttersiden, og haiene kunne derfor svømme etter lukten av fiskens blod, og det var jo da også fiskens og mannens skjebne avgjort. Men gjennom en stor del av denne boken så skildrer Hemingway hvorledes Santiago aldri gir opp å kjempe mot haiene. Han dreper en etter en med sine primitive redskaper, og han utviser et kampmot og en styrke som er en gammel landsbyfisker verdig. I hvert fall det er en veldig ærbødig beskrivelse av Santiago, så det skal jeg bare si. Hemingway på sitt beste. Til tross for denne tilsynelatende tragedie, så ender jo ikke romanen her. Vi får atter møte unggutten Manolin på de siste sidene. Hver aften har han ventet på at Santiago skulle komme tilbake igjen. Manolin har aldri oppgitt håpet om at den gamle skulle komme tilbake med en stor fangst. Og da han får se skjelettet av den oppspiste sverdfisken ligge og flyte inne ved havnen, begynner han å gråte av følelse for sin gamle læremester. Atter en gang så får vi høre hvordan han henter mat til Santiago, og boken ender med at de sammen legger planer for neste utfart. Nå vil Manolin være med ham igjen, og nå skal ingen få ham vekk fra den gamle Santiago mer. Det er historien. Det er viktig å legge merke til Santiagos sosiale bakgrunn og det landsbyen han lever i. Han er en gammel fisker som har levd hele sitt lange liv i og av naturen. For Santiago er livet først og fremst venting, kamp, håp og skuffelse. Hans verden er fisk, sol og åpent hav. Santiagos verden og livsgrunnlag er i første rekke omverdenen omvelt hos Heidegger, naturmiljø, den økologiske omverden som vi alle til syvende og sist skal vende tilbake til, og som vi ifølge Bibelen har oppstått av. Av jord er det kommet, og til jord skal det gå. Det er altså det økologiske naturgrunnlaget som vi alle er født og kostet ut i det vi har i veggen. Det er i den økologiske omverden vi først og fremst møter ham, en ensom gammel mann med et langt liv som fisker bak seg.
Men Santiago lever ikke bare i kamp med naturkreftene ute på det åpne hav. Han har også en sterk tilknytning til den sosiale medverden midtvelt hos Heidegger. Der unggutten Manolin åpenbart utgjør det sentrale knutepunktet mellom omverdenens ensomhet og landsbyens sosiale samlingsformer. Det er også påfallende å legge merke til hvorledes Santiago blir respektert av alle de andre i fiskelandsbyen, til tross for den gamle hang til isolasjon og ensomhet. De primære, de grunnleggende sosiale bånd som knytter ham sammen med fellesskapet, viser seg på mange stillfarende måter i boken. Siden Santiago ble uten fiskelykke, lånte for eksempel de andre innbyggerne i landsbyen ham de han trengte til livets opphold. Mat, kaffe, ulltepper, osv. Avisen fikk han også låne hver dag, slik at han kunne få følge med på hva som foregikk utenfor landsbyen, og særlig da baseball og, eller fotball. Ja, altså, det var vel amerikansk fotball, nei, jeg vet ikke. Et viktig trekk i landsbyens sosiale samlingsformer viser seg i innbyggernes måte å forholde seg på overfor hverandre. I stedet for å låne eller gi Santiago de nødvendige eksistensmidlene direkte, ansikt til ansikt, så blir alle matvarer, tepper etc. formidlet gjennom den gamle mannens unge, trofaste følgesvenn Manolin. Jeg synes det ligger en utrolig fin sosial og psykologisk innsikt igjen i dette lille lokalmiljøet. Gjennom innbyggernes indirekte handlemåte, så mister ikke den gamle mannen selvrespekten, samtidig som han føler at alle fiskerne i landsbyen følger nøye med i hvordan det faktisk går med ham. Santiago må åpenbart ha følt dette medmenneskelige nærvær som en styrke i sin ensomme kamp for sin eksistens når han er der ute og har fått tak i fisken. Santiago sier da også til seg selv i slutten av boken. Her kommer første sitat. «Jeg kan da ikke være så alt for langt utpå nå», tenkte han. «Jeg håper ikke noen har engstet seg alt for sterkt.» «Ja, ja. Ikke for det. Det er jo ingen annen enn gutten som finner på å engste seg, selvfølgelig. Men jeg er sikker på at han er tillitsfull. Mange av de eldre fiskerne engster seg nok, forresten. Mange andre også, tenkte han. Det er en bra landsby jeg bor i. I et lite samfunn hvor menneskene lever av den fisk havet vil gi dem, oppstår det en fellesskapsfølelse mellom de enkelte fiskerne og den øvrige landsbybefolkning. Alle blir på en eller annen måte avhengig av alle. Man gleder seg over andres glede og føler sorg når andre har det vondt. Innbyggerne i landsbyen opplever hverandre i mange forskjellige sosiale situasjoner, og det oppstår en nærhet i miljøet som utfordrer den enkelte til omtanke, hensynsfullhet og medansvar. Det skarpe skillet mellom privatliv og offentlig liv, mellom det private og det offentlige som vi er vant til, og som er så karakteristiske trekk ved den urbane livsstil, kan ikke eksistere i samme grad innenfor det sosiale nærmiljøet som Santiago lever i. Her, i dette samfunnet, kan ingen stikke seg bort. Tyveri og lignende har ingen grobunn her. Følgende lille sitat fra romanen illustrerer dette poenget veldig godt. Sitat. Esken med agn lå nede i akterskotten på båten, sammen med den klubba som de brukte til å svimeslå de store fiskene med, når de halte dem opp på siden av båten. Det var ingen som ville finne på å stjele fra den gamle mannen. Men det var best å ta med seg seilet og de tunge snørene hjem, fordi de hadde ikke godt av å få dugg på seg. Og selv om den gamle mannen var helt sikker på at ingen der på stedet ville finne på å stjele fra ham, mente han
at det var en unødvendig fristelse å la en gaffel og en harpun bli liggende igjen i en båt. Santiago tar med seg fiskeredskapen igjen, ikke fordi han er redd for å bli frastjålet den, men fordi han ikke ønsker å sette en av de andre innbyggerne på en for stor prøve og fristelse. Fristelsen kan jo bli for sterk. I dette samfunnet er det ikke tale om noen instrumental eller instrumentell utnyttelse av hverandre, hvor de sterkeste i samfunnet gjør de andre til objekt for seg. I Santiagos landsby hersker det jevnbyrdige forhold. Mennesker kan her leve seg inn i hverandres verden, i hverandres eigenvelt. De blir deltakere og ikke tilskuere, for å bruke et forslitt begrep fra Hans Skjervheim. Går vi tilbake til sitatet ovenfor, vil vi se at det samtidig ligger gjemt en fin beskrivelse av det økonomiske nivå i landsbyen. De aller fleste må være temmelig fattige når Santiago må ta slike forholdsregler for å forhindre at de andre skal bli fristet til å gå ut over fellesskapets bånd. Et kort avsnitt av sentral samtale mellom Manolin og Santiago illustrerer særdeles godt den atmosfæren som preger de sosiale forholdene i denne landsbyen. Sitat. Det er Santiago som begynner. Hva er det for slags mat du kommer med? Gutten svarer. Svarte bønner og ris, stekte bananer og litt stuing. Gutten hadde fått med seg maten i et todelt spann fra terrassen. Kniver, gafler og skjeer hadde han i lommen. Med en papirserviett tulte rundt hvert bestikk. Hvem har du fått dette av? Martin, innehaveren. Jeg må takke ham. Jeg har allerede takket ham, sa gutten. Du behøver ikke takke ham. Jeg skal gi ham bukkjøttet av en stor fisk, sa den gamle mannen. Har han gjort oss slike tjenester før? Jeg tror det. Haha. Da må jeg gi ham noe annet og mer enn bukkjøttet. Han viser stor omtanke for oss, og så avslutter gutten og sier, han sendte meg to flasker øl. Den gamle mannens selvrespekt og fremtidshåp om fiskelykke blir tydeligvis styrket gjennom det sosiale nærvær han føler uttrykt gjennom Manolins og innehaveren Martins omsorg for ham. Santiagos opplevelse av samhørighet med fellesskapet kommer også til uttrykk språklig gjennom den samtalen de to fører med hverandre. Til tross for at den gamle mannen ikke har fått fisk på over 80 dager, kan han freidig uttale at han vil gi Martin bukstykke av en stor fisk en gang i fremtiden. Fremtidshåpet på Santiago er nær knyttet til de primære sosiale relasjonene i den lille fiskelandsbyen. Innbyggernes håp om at Santiago skal få tilbake fiskelykken smitter over på Santiago selv. Santiago har utviklet en evne til å se på seg selv slik de andre ser på ham. Arbeidet føles meningsfullt og spennende til tross for utallige nederlag. Ja, nederlagene er faktisk en del av en fiskers yrkesmessige nødvendige erfaring. Fiskeyrket krever at den enkelte fisker kan oppvise stor tålmodighet og varighet overfor de mange luner og uforutsigbare hendelser i naturen kan vikle ham inn i. Det å leve i samsvar med naturen har gitt Santiago den økologiske innsikt at balansen mellom menneske og naturen består i en uavlatelig kamp og gjensidig respekt. Økologisk harmoni for Hemingway og for Santiago i romanen innebærer ikke et statisk forhold. Harmoni innebærer dynamikk, spenning og kamp. Det er nettopp slike egenskaper Santiago demonstrerer gjennom hele verket. Den gamle mannen ferdes ute på havet under åpen himmel
med alle sine sanser vendt mot de minste små skiftninger og endringer i naturen. Santiago er egentlig aldri alene i sin ensomhet. Han har gutten Manolin med seg i sine tanker, og han kan føre lange dialoger med seg selv, med sol, stjerner og måne, og med fugler og fisk dypt nede i havet. Et par utdrag fra boken vil vise hva jeg snakker om. Sitat. Jeg sa jo til gutten at jeg var en rar gammel mann, sa han. Nå er det jeg må bevise det. De tusenvis av ganger han hadde bevist dette før, betydde ingenting nå. Nå var han i ferd med å bevise det på ny. For hver gang var det som om det aldri hadde vært noen gang før. Og han offret aldri fortiden en tanke når han var opptatt med arbeidet sitt. Dette lille tekstutdraget sier noe vesentlig om Santiagos syn på det å være menneske. Menneske er hva det gjør seg selv til gjennom sine handlinger. Det hjelper ikke å søke tilbake til ens handlinger i en svunnen fortid for å finne sin identitet i nuet. Ens identitet må skapes på ny og på ny gjennom utrettelig kamp fra det fødes til det dør. Og så er klart en lignende tanke om finner vi innenfor all eksistensfilosofi, og den er også uttrykt veldig godt hos Jean-Paul Sartre. Santiagos evne til intuitiv sansning og av tegn og medlevelse i naturens store sammenheng er særdeles godt utviklet. Hør, dette er flott altså. Nå steg skyene som fjell over landet, og kysten var bare en lang grønn strek med de gråblå åsene bakom. Nå var vannet mørkeblått, så mørkt at det nesten var purpurfarget. Mens han satt og så ned i det, la han merke til det finkornte mylderet av rødt plankton i det mørke vannet, og det underlige lyset som solen nå laget. Han holdt øye med snørene for å være sikker på at de sto rett ned gjennom vannet, så langt han kunne se. Og han var glad over å se så mye plankton, fordi det betydde fisk. Det underlige lyset som solen laget i vannet nå, da det sto høyere på himmelen, betydde godt vær. Og det betydde også formene på skyene der inne over land. En glimrende semiotiker, altså en tegnfortolker, en mester i tegnfortolkning, det er det jeg vil si om denne Santiago. Et særtrekk ved Hemingways roman er dens nøye beskrivelse av fauna og naturmiljøet. Hemingway henter en rekke av sine bilder og stemninger fra dyr og meteorologiske observasjoner, og disse utgjør til sammen en viktig del av bokens samlede atmosfære. Romanens biologiske sfære er i så måte en demonstrasjon av økologisk tenkemåte. Selve setningsbygningen til Hemingway i disse naturskildringene er også av stor økologisk interesse. Hemingway lar Santiago dvele ved hver sanseopplevelse. Setningene blir utvidet gjennom bruk av komma og gjentakelser av sentrale ord, og setningene bindes sammen til en konkret sansmessig helopplevelse av mangfoldet i naturen. Enkelte steder så er én setning en hel side i boka. Samhørigheten med den økologiske omverdenen og alle dens tegn på liv kommer fint til uttrykk på side 46 i den norske utgaven. Nå holdt skyene på å tårne seg opp til passatvind, og da han speilet forover, fikk han se en plog med villender som avtegnet seg lik en etsning mot himmelen over havet. Snart utydelig konturene, snart skarpt avtegnet, og igjen som i en etsning. Og han visste med seg selv at en mann er aldri alene på havet. Santiagos verden viser seg å være full av mening. For han åpenbarer verden seg som et overveldende kosmos. Hans varhet overfor naturen har mye tilfelles med den livsfølelse
som de gamle greske naturfilosofene, førsokratikerne, ga uttrykk for i begrepet kosmos. Kosmos. På gresk betyr ordet kosmos både verden, kosmos, smykke, harmoni og skjønnhet. Ikke minst harmoni og skjønnhet tror jeg er veldig presist det som de førsokratikerne opplevde verden. Opplevde den i harmoni og skjønnhet. Enkelte av de gamle greske filosofene hadde en økologisk relevant innsikt og forståelse overfor naturen og verden, som i dag helt åpenbart har fått ny aktualitet, blant annet gjennom moderne økofilosofi. Under påvirkningen av ensomheten og kampen med sverdfisken ute på havet, så blir Santiago etter hvert mer og mer trukket inn i et kosmisk drama. Ja, jeg hadde nær sagt et kosmisk gresk skjebnedrama. Hør, her må jeg bare si, det er en langt avsnitt jeg skal lese opp, og jeg kutter ut noe imellom, slik at stilen blir ikke helt som den skal være. Jeg bryter opp for å få sammenheng, ok? Leser jeg. Dette synes jeg er det mest dramatiske i hele boka, akkurat det jeg skal lese opp. Det var blitt mørkt nå, som det så fort blir i september, med en gang solen er gått ned. Så håper jeg om noe. De første stjernene var allerede kommet frem. Han kunne ikke navnet på Rigel. Rigel er jo et sånn stjernebilde. Han kunne ikke navnet på Rigel, men han så dem og visste at snart ville de komme frem alle sammen. Og da ville han ha alle vennene sine hos seg. Fisken! Ja, men venn den også, sa han høyt. Jeg har aldri i mitt liv sett eller hørt maken til fisk, men jeg er nødt til å ta livet av den. Jeg er glad for at vi ikke er nødt til å prøve å ta livet av alle stjernene. Sett at en mann var nødt til å prøve å ta livet av månen hver dag, tenkte han. Månen løper jo sin vei, den. Men sett at en mann ble nødt til å prøve hver dag om han kunne få tatt livet av solen. Vi er heldige som ikke blir satt til noe slikt her i livet, tenkte han. Og så syntes han synd på den store fisken som ikke fikk noe mat. Men enda han syntes synd på den, firte han ikke et øyeblikk på sin beslutning om å ta livet av den. Hvor mange mennesker blir han mat til, tenkte han. Men har de gjort seg fortjent til å spise ham da? Nei, langt ifra. Skulle det gå etter hans måte å oppføre seg på, og hans store verdighet, ville ingen ha gjort seg fortjent til å spise ham. Jeg forstår meg ikke på slikt, tenkte han. Men det er bra at vi slipper å prøve å ta livet av solen eller månen, eller stjernene. Det får være nok med at vi holder til ute på havet og dreper våre virkelige brødre. Sitat slutt. Hemingway lar Santiagos tanker og følelser komme språklig til uttrykk ved å la den gamle vekselvis tenke sine tanker og snakke høyt til seg selv. Det er derfor jeg har presisert tenkte han, sa han. I Santiagos verden er alt liv, til og med hans egen hånd, kan han føre en kort samtale med når det ser ut som om den vil svikte ham i hans kamp med den store sverdfisken ute på havet. Han har holdt på så lenge at rigor mortis, altså krampe fullstendig, klarer ikke å røre hånden i hele tatt. Og så har vi følgende sitat. Vær tålmodig, hånd, sa han. Dette gjør jeg for din skyld. Hvordan har du det nå da, hånd? Spurte han, den krampestive hånden. Nå var det nesten like stiv som om det var inntrådt rigor mortis. Jeg skal ta og spise litt for din skyld, jeg. Her er det åpenbart ikke så kan tyde på en fremgjøring, hverken overfor omverdenen eller sin egen kropp. En fremgjøring som jo til de grader har tatt helt av i det postmoderne samfunnet. Santiagos verden kan kanskje karakteriseres på følgende måte. Han har oppnådd en nesten likeverdig balanse mellom omvelt, midtvelt og egenvelt. Dermed er grunnen også lagt for et meningsfylt forhold til tidsopplevelsen.
til den antropologiske opplevde tid. Vel å merke, ikke klokketida. Hvis man undersøker Santiagos forhold til tid litt nærmere, vil man snart se at han har utviklet en fin harmonisering av sin fortid, nåtid og fremtid. Boken veksler hele tiden mellom disse forskjellige tidsplan for å gi hans handlinger mening og perspektiv. Men hvor hovedvekten legges på nåplanet, for det er der han er. Her og nå. Men det er altså et her og nå som er fylt av mening fordi han har med seg fortid og fremtid hele tiden. Mens derimot får du forstyrrelser her, så kan du bli kastet inn i et nu som er ingenting, som er bare et svart høl, når du mister forholdet til fortid og fremtid. Og der er det fremtidshåpet er så viktig, i hvert fall ifølge Heidegger og ifølge meg selv. Ofte når Santiago drømmer han om sin ungdomstid blant løver i Afrika. Denne drømmen kommer stadig igjen, så den må bety mye for vannet. Men når Santiago er våken og i arbeid, da drømmer han stort sett ikke. Da er han handlingens mann som ser sine handlinger i nuet i lys av fremtiden. Men det hender også at Santiago vender sine tanker mot fortiden. For Santiago innebærer dette imidlertid ingen flukt fra virkeligheten og fra nuet. Han søker bevisst erindringer som kan gi ham styrke på nåtidsplanet i kampen mot sverdfisken. Også et sitat, der har jeg også hoppet over noe imellom, men det er bare for å få helheten. Mens solen gikk ned, prøvde han å øke sin selvtillit ved å tenke tilbake på den gangen i vertshuset i Casablanca, da han hadde vridt håndbak med den store negeren fra Cienfuegos, som var den sterkeste mannen på kaien. De hadde holdt det gående i en dag og en natt. Og så hoppet han nå. Da var han sikker på at han hadde vunnet over negeren, som var en flott kar og en stor atlet. Altså med andre ord, han hadde slått denne flotte karen og den store atleten. Altså, hva gjør man ikke når man føler at naturen tar totalt knekken på det? Han kunne jo ha fullstendig krepert der ute. Så da gikk han dit og hentet. Tiden som en indre opplevelse kan ikke gjøre, altså, vel å merke, den antropologisk, den opplevde indre tid, den kan ikke gjøres til gjenstand for måling. Fordi fortid, nåtid og fremtid uavlatelig går over i hverandre. Du kan si det at fortid og nåtid, det er i nuet det. Det er der det er. Tiden forutsetter at mennesket er i stand til å bevare, erindre og danne en syntese av sin historie. Vår intensjonale, altså vår målrettete bevissthet, har sin dypeste grunn i menneskets evne til å sammenfatte tidsopplevelsen til en helhet. Så ut fra det jeg hittil har sagt, kan jeg kanskje karakterisere Santiagos livsholdning som animistisk, ja, helt sikkert som animistisk, men kanskje også som panteistisk, nemlig pan, theos, pan, alt, og theos, Gud. Gud er i alt, natur og Gud er to sider av det samme. Animistisk, ja, det er det at alt er beskjedent, og det har vi allerede sett glimrende eksempler på. Han snakker med sin arm, han snakker med fuglen, han snakker med fisken, han kan snakke med trær. Altså, alt har liv, og alt møter han som et jeg-du-forhold. Altså som subjekt-subjekt. Det er en nærhet, det er et møte mellom vesener. Et eksistensielt møte mellom vesener, som Martin Buber da kaller for jeg og du. Det vil blant annet si at han makter å etablere et dialogforhold så vel vertikalt som horisontalt. Et dialogforhold ikke bare med sine medmennesker i medverden i midtbelt, horisontal kommunikasjon,
Men han har også oppnådd et enestående kommunikasjonsforhold til omvelt, til omverden, til stjerner, sol, måne, fugler, himmel og hav, og fiskene som ferdes på de store dyp, vertikal kommunikasjon. Hvor vi kan da senere, hvis vi tenker dette her i psykologiske termer, så kan vi si at havflaten er grensen. Havflaten er grensen mellom det bevisste og det ubevisste. Og siden dette her er altså, jeg anvender jo bindsvanger like mye som anvender Heidegger, for det er jo, dette er jo en psykologisk analyse egentlig, men en psykologisk filosofisk analyse. I sin dialog med seg selv åpenbarer Santiago også en harmoni med sitt eget selv, sin eigenvelt. Dette her synes jeg er interessant å påpeke i romanen. Hans eigenvelt, hans egenverden, er åpenbart av hemmeverk på uforglemmelig måte. Vi kan, som tidligere nevnt, faktisk se, lese, hvorledes dialogene Santiago føler med seg selv språklig avtegner seg, gjennom en stadig veksling mellom Santiagos indre tanker og hans høylytte tale. Tenkte han, sa han, tenkte han, går igjen. Og så går igjen som en struktur i hele romanen fra første side omvendt. Vekslingen mellom tanke, språkhandling er dessuten nesten konsekvent bygget opp rundt en fast psykologisk kjerne eller struktur hos Santiago. I tankene kommer Santiagos moralske tvil på seg selv og sin fiskegjerning til uttrykk. Her er han drømmeren og metafysikeren som kan sveve mellom fortid og fremtid i et grenseløst univers. Men denne livsholdningen får aldri stå uimotsagt. Når Santiago har tenkt en tanke mer eller mindre til bunns, så kommenterer han sin egen tanke verbalt, og da vanligvis meget kritisk. Altså, man tror han har feilt med seg selv, altså. Her er det skikkelig kamp. Når han snakker høyt med seg selv, befinner han seg nesten alltid i nuet, her og nå, i gjerningen, i handlingen, uten noen form for moralsk tvil på seg selv og sin gjerning. På denne måten viser Santiago en sjelden evne til kontakt med alle deler av sitt eget selv. Det er derfor ikke urimelig å si at den gamle mannen er fremstilt som en hel personlighet, med et balansert forhold til tid og rom, til fortid, nåtid og fremtid, til omverden, medverden og egenverden. Psykologen Carl Gustav Jung har en bevissthetslære som jeg synes er veldig interessant her, og som skal jeg ta opp før vi skal ta en pause. Han fremhever i sin bevisst... Tusen takk, du er glimrende. Jung fremhever at mennesket har fire erkjennelsesfunksjoner som trer i kraft, både overfor seg selv og ikke minst den verden du møter. Og han kaller det for sansefornemmelse, tenkning, følelse og intuisjon. Og de som er litt filosofisk, skulle, ser at dette her er en gjenklang av Kants erkjennelsesteori. Så sier han, sansefornemmelsene, og vi har i hvert fall fem sanser, og mange sier seks. Jeg tror jeg holder på minst seks, men det er så. Sansefornemmelsen sier oss at noe er. Tenkning og tanken setter dette noe på begrep, så vi kan gripe om virkeligheten med begrepet som middel. Følelsene er ikke noe irrasjonelt for Jung. Følelsene er det som setter verdi på dette noe. Det er med følelsene vi vurderer. Og intuisjonen, ja, det er altså den evne som forener alle de tre andre sansene til en enhetsopplevelse, hvor både du kan gå tilbake og frem i det uendelige, både frem og tilbake, og hvor du er så var, og du også da kan tolke de minste små tegn, nesten som katten min, Isis, som vet at hvis jeg kommer bortover gulvet på denne måten, er det greit.
kommer jeg på den måten, så løper hun ut og gjemmer seg. For da vet hun at da skal jeg ta henne. Altså, jeg er råd. Vel, vel. Skal vi ta pause hvert øyeblikk? Jung er av den mening at dette diagrammet, dette korset, utgjør en harmonisk helhet. Samtidig så påpeker han at det er svært vanskelig å komme frem til, kan du si, en slik harmonisk helhet av sansfornuftig tenkning, følelse og intuisjon. Noen er mer tenkere, og andre er mer følelse, og noen er veldig sånn sansmessige, som da Søren Kjerkegaard beskriver alle disse typene helt suverent i sine verk. Estetikeren og... Ja, og det er greit. Svært ofte så vil for eksempel tankefunksjonen fortrenge følelsesfunksjonen, eller omvendt. Det er derfor etter Jungs mening en lang erkjennelsesvandring det enkelte mennesket må gå for å oppnå et avbalansert forhold mellom de fire funksjonene i menneskelig psyke. Denne erkjennelsesutviklingen kaller Jung for individuasjonsprosessen, det vil si altså at fra du fødes til du dør, så blir du på en måte mer og mer et selvstendig og kanskje også harmonisk individ, hvis du lever i forhold som appellerer til denne utviklingen. Og dette her, individuasjonsprosessen hos Jung, Aristoteles, selvutviklingsprinsippet til Aristoteles. Det er så mye filosofi her, altså. Santiago har like god kommunikasjon med bevissthetsplanet, symbolisert ved hans samtale med stjernene og de andre himmellegemene, som han har kontakt med det ubevisste, symbolisert ved fiskinger og fisker på havets dyr. Det går med andre ord en vertikal erkjennelseslinje fra himmelen og ned på havets utforskete dyp i denne romanen. Men Santiago har jo også en godt utviklet sansefornemmelse og intuisjonsevne. Ute på havet kan han uten vanskeligheter holde seg orientert om tid og sted, retning, ved hjelp av de mange, ja, nesten usynlige små tegn som naturen gir den som har lært seg å tolke naturens symboler og tegn. Santiago eksemplifiserer uttalsene til Finn Alnes, som var her og hørte han si akkurat dette, og da leste boka hans. Santiago sier, altså eksemplifiserer Finn Alnes når han fremlever tanken om at mennesket i seg selv er et økosystem med sin særegne balanse. Du er verden så enig her med Finn Alnes. At vi er et lite økosystem i et enormt økosystem, eller som han i grekken sa, vi er et mikrokosmos i et stort makrokosmos. Og her skal det mye til for at dette skal gå bra. Det skal jeg love dere, altså. Det vet vi alle som sitter her. Vet det, at det er vanskelig. Evnen til å tolke naturens tegn og symboler vil imidlertid alltid være nøye forbundet med de rådende samfunnsforhold vi lever under. Nå er jeg ferdig hvert øyeblikk med første del. En rekke faktorer vil her kunne true det særegne økosystem som mennesket utgjør. Arne Næss sier for eksempel at med det teknokapitalistiske samfunnsutvikling, hvor man bare river ned naturgrunnlaget og bygger svære blokker og sånne drabantbyer, og hvor du mister jobb og må flytte til andre steder, og kongene må med hele veien, er veldig skummelt, sier han, fordi at når du fødes, så fødes du inn i en verden som du sakte men sikkert lever deg inn i, og så blir veldig mye rundt deg symboler, som er en veldig viktig del av din identitet. Rykkes du stadig opp av dette her? Og særlig hvis du rykkes opp med rota fra det at du har pipiper og katter og rotter og mus og hele liksom rundt deg, til det at du da lever i totalt sterilt inne i byen med larm og det hele. Ja, da sier han, da er det noe som kan gå i stykker. Og så sier han at når det særlig gjelder barna, disse barna som blir flyttet fra det ene til det andre stedet, for hver gang de kommer til et nytt sted, så må de begynne på nytt og bygge opp og få en relasjon. Og jo eldre du blir, jo vanskeligere blir det. Det vet jeg alt om. Kan jeg love dere? Jeg savner jo lilla min, så jeg håper han går nok, altså.
Hemingways roman viser gjennom form og innhold den økofilosofiske sannhet som ligger i alle deres anskuelser på dette området. Nemlig det at... vi skal ta pause, jeg skal bare... Mitt yndlingssitat er fra en haiku-poet og filosof på 1600-tallet. We are the landscape of all we have seen. We are the landscape of all we have seen. Vi er landskapet av alt vi har sett. Glimrende uttrykk, for det er jo akkurat det det er. Og alt dette, hva slags landskap dette er, så får du livets tre med barn som har det mest harmoniske terrenget av livets tre, til at du har tunge skyer med svære fly som giver bomber ned. Ikke sant? Alt dette, hvilke omgivelser du lever i, så får du en verden som er fylt av enten positive eller negative erfaringer. Da tar vi 10 minutters pause. Da er vi over på det å prøve å sette dette verket enda mer inn i en kulturfilosofisk ramme, og vil da ende opp i humanisme. Spørsmålet til slutt. Man kan selvfølgelig alltid tillate seg å stille spørsmålet: hvem er den gamle mannen? Hva står han for? Og hva er denne fisken uttrykk for? Denne sverdfisken som Santiago flere steder omtales som sin bror. Står de for noe annet enn det konkrete fremtoningen de har i verket? Har boken også et dypere symbolsk skikt som skjuler sammen til synlatende enkel realistisk overflate? La meg si sukk en gang for alle at et litterært verk trenger absolutt ikke å ha en slik dobbeltbunn som er antydig, og hvis den har det, så trenger man slett ikke å gå inn på det. Men la meg likevel våge en av mange mulige fortolkninger av denne romanen som går ut over selve den realistiske rammen. Det er mange trekk ved Santiago som umiddelbart kan føre tanken inn på likheten med Jesus Kristus. Hemingway har flere steder i romanen tydelige litterære henspillinger, såkalte allusjoner, til Kristi lidelsesfulle vandring med korset på vei til Golgata. Jeg vil nå kalle disse allusjonene, disse litterære henspillingene, samlet for mastemotivet. Og nå skal vi forfølge mastemotivet fra at det startet første gangen på side 12, og så går det gjennom hele romanen. På side 12 står det antydet: skjorten hans var lappet så mange ganger at det minte om seilet, og lappene hadde falmet i solen og antatt forskjellige fargenyanser. Her er det bare seilet som omgår. Ja. Men på side 18 kommer det igjen, denne gangen langt tydeligere. Sitat. Da de kom til den gamle sitte, tok gutten snørene som lå i kurven, og arpunen og gaffelen, og den gamle mannen lempet masten med seilet rundt opp på skulderen sin. På side 84 kommer så en direkte henspilling til Kristi lidelse på korset. Det er når han, det bare, han har så vondt i hendene at det er akkurat da han er på sitt verste, så sier boken følgende: «Ai», sa han høyt, «det finnes ikke noen måte å oversette dette ordet på. Kanskje det bare er en slik lyd som en mann kan tenke og utstøte rent uvilkårlig når han kjenner naglen bli drevet gjennom hånden sin og inn i veien bak.» Etter at Santiago må se seg overvunnet av naturkreftene, de onde haiene, og han vakler helt utkjørt inne på land, står det følgende på side 96, og det er helt mot slutten av romanen. Og her igjen ødelegger jeg noe, for at jeg kutter ut en del imellom for å få komprimert dette mastemotivet. Sitat. Han tok masten ut av sporet og la sammen seilet og surret det rundt masten. Og så løftet han masten opp på skulderen og tok fatt på oppoverbakken. Nå er han på vei hjem etter å ha blitt fullstendig ribba på fisken, ikke sant?
Og da var det han merket for alvor hvor trett han var. Og så hopper jeg over noe. Han tok fatt på oppoverbakken igjen, og da han var kommet til bakkekammen, falt han over ende og ble liggende slik en stund med masten over den ene skulderen. Han prøvde å reise seg igjen, men det var for vanskelig. Og så ble han sittende der med masten på skulderen og se på landeveien. Nytt kutt. Langt om lenge la han fra seg masten og reiste seg. Han grep masten og løftet den opp på skulderen, og så ga han seg i kast med veien igjen. Jeg vil betegne mastmotivet som et ledemotiv i romanen. Og ledemotivet, det definerer på følgende måte. Et ledemotiv er et motiv, et bilde, en rytmisk enhet som går igjen i et diktverk. Og det er det de gjør. Side 18, og hele veien igjennom. Symbol og ledemotiv henger på det nøyeste sammen. Symbol defineres slik. Et bilde som gjennom gjentakelse, eller på annen måte, inntar en dominerende plass i diktstrukturen, som bestemmer motivets organisering og samler forskjellige forestillinger, følelser sammen til en meningshelhet. Et symbol kan aldri reduseres helt og holdent til noe konkret eller entydig. Symbolet vil alltid være mer eller mindre ladet med en aura av forestillingsassosiasjoner rundt seg, som klart atskiller det fra et hvert konkret tegn. Ved å forfølge et enkelt ledemotiv kan vi nå se hvordan Hemingway med fine dikteriske virkemidler etter hvert spinner handlingen om fiskermannen inn i en større sammenheng. Kristus-allusjonen, Kristus-henspillingen, er ikke tilfeldig, selv om den ikke males ut i store ordlag. Gjennom en stadig gjentakelse av ord som masten, skulderen og seilet, utvides gradvis deres konkrete mening til å omfatte et symbolsk felt. Lidelse, nederlag og seier. For Hemingway, som for Santiago, er naturen og universet fylt av tegn, av symboler og mening. Det gjelder bare å oppdage dette ved å åpne sinnet for naturens komplekse symbolkarakter. Romanen kan derfor leses på et realistisk, men også på et symbolsk plan, fordi forfatteren bruker symbolene og ver dem implisitt inn i teksten, så de er nesten usynlige. De er revet inn i stoffet på en fullstendig organisk måte, og fungerer stilistisk som en indre drivkraft i selve den realistiske handlingsgangen. Santiago blir nesten umerkelig knyttet til et større historisk sammenheng, en idehistorisk, kulturhistorisk sammenheng, som gjør den gamle mannen og havet til sann myte. Men spørsmålet står igjen om hva eventuelt denne fisken representerer. Ut fra det vi hittil har sagt om allusjonen til Kristus, er det fristende å supplere dette bildet med en kristen fortolkning. Fisken som symbol har en lang historie. Den kan føres tilbake til urkristendommen, og urkristendommen har tatt den fra tidligere kulturer. Her var fisketegnet i urkristendommen et middel for de kristne til å skille mellom tilhengere av urmenigheten og dem som var imot dem og forfulgte dem og drepte dem. Peter, disippelen, ble for eksempel kalt for menneskefiskeren, og fisken sto som symbol på Kristus selv. Jeg har tidligere vært inne på hvordan fisken og havdypet ble tolket som uttrykk for sjelige, ubevisste krefter. Å fiske etter menneskesjeler, som det er det Jesus Kristus sier til disiplene, dere skal slutte opp å fiske fisk, men dere skal fiske menneskesjeler, sier han. Å fiske etter menneskesjeler er ensbetydende med evnen til å lokke frem det ubevisste fra dypere liggende kilder, ved hjelp av den kunnskap fiskemannen har om disse kildene i menneskets indre, og den
historiske Jesus Kristus er ikke i tvil om har levd. Og jeg er ikke i tvil om at han var en menneskekjenner og en menneskefisker av de store. Han må ha vært en enorm karismatisk menneske. Fiskesymbolet er dessuten bygget over bokstavene i det greske ord for fisk, ichthus. Ja, her har vi det. Ichthus. Ichthus, gresk. Jesus. Jesus, Kristus, Theo, Ios, Soter, Jesus, altså Jesus Christ, God's Son, Savior. I urmenigheten stod fiskesymbolet i nær sammenheng med dåpen. Det jeg sier nå, kan jeg takke en pater, en katolsk pater, som jeg bodde sammen med rett her borte i 7 år. Og han var altså en av verdens største eksperter på en bitteliten del av middelalderfilosofien. Og han var veldig opptatt av Jung som meg selv, og så sier han, da jeg forteller ham hva jeg holder på med, så forteller han, den berømte kirkefader Tertullian, som levde fra 160 til 220 etter Kristus, han skriver for eksempel i De Baptismo om dåpen følgende. Vi som nyfødte kristne er som de små fisker som følger den store fisk. Santiago tiltaler, som vi husker, sverdfisken som sin bror, som han elsket og respekterte, men som han likevel innså at han måtte drepe. Fisken er før syndefallet, og alt omkring den er renhet, liv og sunnhet. Og fiskene, de ferdes og lever i vannet, i elven, i innsjøen, i havet. Og vannet, det er alle tings grunnleggende prinsipp og dypereliggende kilde til alt liv. Så sverdfisken symboliserer, i likhet med symbolet for den kosmiske fisk, selve totaliteten av det fysiske univers. Fiskesymbolet inneholder en dobbeltnatur. På den ene siden gir fisken assosiasjoner til overflod og fruktbarhet i åndelig betydning på grunn av fiskens enorme produksjon av egg. På den andre siden ligner fisken i skikkelse og i form på en fugl, men da i de nedre regioner ved sin spolelignende skikkelse. Fisken og Santiago uttrykker på dette kosmiske plan forskjellige stadier av Kristus, menneskesønnen. Hans utvikling, en utvikling fra den ubevisste sfæren, fisken, til selvbevissthet om det onde i verden, der lidelse, offer og seier utgjør hovedelementene i livet. Dette verket av Hemingway skildrer et helt menneske i en hel verden, så langt det går an å være hel. Hvor det består et nesten gjenbyrdig forhold mellom menneske og natur. Helt gjenbyrdig er forholdet selvfølgelig ikke, og det kan det vel knapt bli noen gang, hvis vi ser på forholdet menneske-dyr ut fra et økofilosofisk perspektiv. Et av hovedtemaene i romanen er etter min mening hvordan mennesket gjennom sin fornuft og sin list og sin historiske erfaring kan være i stand til å ta opp kampen mot de store naturkrefter. Disse har jo egentlig styrken til å kunne overvinne mennesket, men naturen mangler menneskets karakteristiske egenskap, visdom og list. Denne konflikten mellom en ubevisst, men urkraftig natur og en svak menneskelig natur, som får sin styrke utelukkende gjennom intellektet og listen, er tydelig markert i følgende avsnitt i boken. Sitat. Han er en stor fisk, og det gjelder at jeg får overbevist ham, tenkte han. Jeg må ikke et øyeblikk la ham få lov til å lære sin egen styrke å kjenne, og heller ikke hva han kunne utrette hvis han fikk fritt spill til å svømme av gårde. Hadde jeg vært i hans sted,
Hadde jeg vært i hans sted, ville jeg nå satt alle krefter inn og strent av gårde helt til et eller annet gikk i stykker. Men de er, gudskjelov, mindre intelligente enn oss som dreper dem, enda de er edlere og dyktigere. Praktisk sitat. Denne visdommen av mennesket dessverre måtte betale dyrt for, men det er derfor vi er mennesker. Det har for alltid blitt revet ut av paradisets uskyldstilstand. Mennesket kan nå skille mellom godt og vondt. Denne visdommen har samtidig blitt menneskets beste våpen i kampen for å overleve. Som kulturvesen kan vi jo tre ut av den umiddelbare natursammenheng som vi står overfor, og på den måten også bevisst reflektere over den. Det er vel kanskje det eneste området hvor mennesket totalt overskrider det øvrige dyreriket, som er fullt av kløkt og mye rart. Santiago har mye til felles med de store tragiske heltene i det greske drama. Denne likheten med det greske drama rent tematisk har vært antydet av flere kritikere, deriblant av forfatteren Jens Bjørneboe, som jeg tror haiene er blitt inspirert av den gamle mannen og havet. Santiago uttaler selv sin tragiske, greske, tragiske erkjennelse av å ha utfordret naturlovene for medgitt. Han erkjenner sitt overmot på følgende måte. Sitat. Det blir storartet å få ligge i sin seng. Det er ingen sak når den først er slått, tenkte han. Jeg har aldri visst hvor lett det ble da. Og hva var det for noe som slo meg da, tenkte han. Ingenting, sa han høyt. Jeg gikk bare for langt ut. Også de greske heltene i tragediene tar kampen opp mot overmakten og faller mer eller mindre på sine egne overmodige handlinger. På gresk bruker man begrepet hybris for overmodige handlinger, og vi vet at Santiago viste denne greske form for overmod for hybris da han dro for langt ut til havs for å finne tilbake til fisklykke, og han erkjenner det selv. Derfor så innhenter skjebnen Nemesis på gresk ham på tilbaketuren. Til grunn for grekernes tragiske helter, slik vi møter dem hos de store tragedieforfatterne Aischylos, Sofokles og Euripides, ligger en dyp økologisk erkjennelse. Kosmos består i et balansert vekselspill mellom motsetninger som til sammen utgjør en lovmessig harmoni. Enhver handling fra menneskets side som setter seg ut over denne økologiske naturloven vil bli straffet med den samme naturnødvendighet som opprettholder hele makro- og mikrokosmos til et ordnet univers, til et kosmos. Dette vekselspillet mellom motsetninger går under betegnelsen en antiodromiens lov. Den ligger til grunn for store deler av gresk naturfilosofi, særlig da hos førsokratikerne, til deres etikk og moralfilosofi. Førsokratikeren Heraklit, som blant annet har inspirert Heidegger veldig. Heraklit er blitt berømt for sine formuleringer av loven i et aforistisk språk. Det her er liksom noe, jeg synes det er så godt. Det er så godt, og dette her, den vet vi er fra ham selv. Det er en av disse fragmentene vi har. Oversatt da. Det splidaktige forenes av det forskjellige artede, oppstår den skjønneste harmoni. Ilden lever jordens død, og luften lever ildens død. Vannet lever luftens død, jorden vannets. Det kalde blir varmt, og det varme koldt. Det våte tørt, og det tørre fuktig. Og så kommer det. Denne verdens orden, den samme for alle ting, har hverken guder eller mennesker skapt. Men den flammer opp etter mål, og dør hen etter mål. Det er en evig levende ild som flammer opp etter mål og dør hen etter mål. Relevansen til moderne økologisk tankegang skulle her være åpenbar. Ser vi på Santiagos skjebne, oppdager vi at han likevel er den seirende part i dette dramaet. Han seirer fordi han makter å bevare sine evner til å gå ut over seg selv og sin egen umiddelbare situasjon. Gjennom sitt balanserte forhold til tid og rom
klarer Santiago å opprettholde selvrespekten og fremtidshåpet. Disse kreftene i ham redder Santiago fra å bli en virkelig tragisk skikkelse i gresk forstand. Santiago viser den vises form for sinnsro. Han vet at neste gang kan det bli hans tur til å vinne. I dette store økologiske spillet mellom menneske og natur. Jeg ser derfor slutten på romanen som et uttrykk for et sterkt humanistisk manifest. Troen på det kjempende mennesket som lever i pakt med naturen. Med andre ord, det er en økologisk humanisme jeg snakker om. Til tross for at Hemingway har klare henspillinger til Kristus, så ser jeg det viktig nå å presisere at jeg ikke oppfatter Santiago som en fordekt Kristusfigur i romanen. Santiago er hele tiden det han er, nemlig en fisker som lever i og gjennom stadig kamp med overveldende krefter for å overleve i naturen. Santiago er representanten for de beste sidene i mennesket, på samme måte som Jesus Kristus som menneske er representanten for menneskesønnen her på jord. Et av historiens fineste symboler på selve er nettopp Jesus Kristus. Det hevder i hvert fall Carl Gustav Jung, og jeg er veldig enig i vår kultur. Ja, det tror jeg. Jesus Kristus har blitt betraktet som en personifikasjon av hele makro- og mikrokosmos i en og samme skikkelse. Leonardo da Vinci. Og så sirkler rundt. Det er et mandala. Men det er mennesket som står i sentrum. Sitat fra vers 1 til vers 14 i Johannes evangeliet. Der står det å lese. I begynnelsen var ordet, logos, og ordet var hos Gud, og ordet var Gud. Og så i vers 16. Og ordet ble kjød og tok bolig blant oss. Det er derfor ikke merkelig at også Santiago lever i samsvar med de kosmiske lover, og at han langt på vei har fått utviklet alle sine erkjennelsesfunksjoner til en helhet. Veldig snart ferdig. Santiago står som et eksempel på den humanistiske tro på menneskets egne evner og mulighet. Sapre aude kant. Stol på egne krefter. Det gjør han. Men med god hjelp fra landsbyens innbyggere. Den gamle mannen Havi viser på mange måter hvordan mennesket kan leve i et økologisk balansert forhold til natur og medmenneske, hvis det bare får de rette betingelsene å utvikle seg under. Santiagos sosiale bakgrunn er representativ for den type fellesskap som vi innenfor sosiologien på tysk kaller for Gemeinschaftssamfunn. Gemeinschaften, det er et samfunn hvor man har noe felles. Gemeinschaft. Gemeinschaftssamfunn, etwas, was man gemeinschaft, som man sammen skaper. Og det er jo det denne romanen til de grader illustrerer. I den førindustrielle tid var det historiske grunnlaget for gemeinschaft langt bedre enn i dag, men vi finner selvfølgelig gemeinschaft i de tradisjonelle småsamfunnene, også i vårt eget land og i andre deler av Europa. Og ikke minst så finner vi det jo i de få urinnvånerne som enda eksisterer på jorda. Der har man gemeinschaft. Denne gemeinschaft, hva er det som preger denne gemeinschaft innenfor sosiologi? Så sier man, det er nære slektsbånd. Det er slektskap og nære slektsbånd. Det er naboskap. Og det er gjennomgripende skikker, seder og vaner, tradisjon. Med industrialiseringen og den raske urbaniseringen som fulgte med denne, oppstod så de moderne storbyene. Disse legger grunnlaget for en kvalitativt og kvantitativt ny type fellesskap, som vi kan kalle på tysk for Gesellschaft. Og det er jo gesellen, denne læresvennen som reiser rundt og tilbyr sin arbeidskraft på markedet. Da er vi over på den gryende kapitalismen. Her er, i gesellschaftssamfunnet, det mellommenneskelige samfunnet preget langt mer av rasjonell kalkulering over hva man får og hva man gir, og det er pengene som er byttemidlet. Markedsdannelsen og den kapitalistiske økonomi skaper dermed grunnlaget for en ny type sosiale relasjoner. Det er derfor viktig nå for meg å presisere at Santiagos midtvelt
kun er representativ i de samfunn hvor ennå teknologien og markedsdannelsene ikke har utviklet seg til det nivå som svarer til et kapitalistisk postindustrielt samfunn. På dette nivået, på vårt nivå, vil det naturligvis melde seg en rekke nye problemstillinger om forholdet med menneske og natur, som ikke kan løses selvfølgelig ved å henfalle til de romantiske drømmer om en tilbakevenden til naturen. Det er ikke mitt, det er ikke min hensikt. I Santiagos livsverden finner vi noen viktige økologiske forutsetninger for å bevare individets egenverdi som menneske. Santiago får i gemeinschaftssamfunnet muligheten til å etablere en dialog mellom verdens tre moder. Tid og rom, den indre og den ytre verden forutsetter hverandre, og frarøves mennesket det harmoniske forholdet mellom tid og rom, så blir mennesket lett redusert fra å være et handlende subjekt til å bli et manipulerbart objekt i en sjelløs, avsymbolisert og endimensjonal verden. Herbert Marcuse, det endimensjonale mennesket. Det finnes en rekke faktorer innen det teknokapitalistiske postindustrielle samfunn som reduserer individet. Det er vi jo klar over. Og det moderne mennesket i de høyt utviklede industrialiserte samfunn blir ofte behersket av en endimensjonal tenkning. Jeg har installert min mor på gamlehjem. Installert, det gjør du med en lyspære. Du gjør det ikke med et menneske. Du plasserer ikke din kjære mor på gamlehjem, men du følger henne på gamlehjem. Kanskje du til og med bor der sammen med henne. For det er sannsynlig. Ok. Det var et eksempel for Herbert Marcuse. Det industrialiserte menneskets tap av sansen for symbolen i naturen og dets forstyrrelse i romtidsopplevelsene er viktige psykiske symptomer på menneskets fremgjøring overfor naturen, seg selv og det samfunnet de lever i. Jeg kan ikke unnlate nå å si det at demokratiets største fare, det er den økokrisen vi står overfor. Fordi det ser ut som demokratiet ikke klarer å løse et så overordnet globalt fenomen. Og jeg skjelver med tanke på det, og jeg skjelver enda mer når jeg nå ser hva som skjer i EU-landene. Med en hel ungdom, altså man snakker om the lost generation, med Hemingway-generasjonen, lost generation. I dag så har vi en lost generation, hvor opp til 60% av ungdom mellom 18 og 23 år er totalt arbeidsløse i våre nærmeste naboland. Og fordi at vi har denne oljen, som gjør at det er en av de verstingene til å se i CO2, så lever vi i beste velgående. Ok. Da har jeg bittelitt fra ned, 2 minutter. Samlingsformene i Hemingways roman synes jeg står i skjærende kontrast til de tilsvarende former som preger det urbane storsamfunnet. Og det er avstanden mellom romanens fiksjon og dagens virkelighet som jeg synes maner til grundig ettertanke. Boken gir direkte uttrykk for dyp økofilosofisk innsikt og faller så ubetinget inn under det jeg vil kalle for en utrolig vellykket økologisk roman og et humanistisk manifest. Det er dessuten ikke uten betydning for romanen som helhet. At jeg mener den makter å forene mange typiske greske forestillinger om mennesket og naturen med de beste trekk fra vår egen jødisk-kristne arv. Boken står for meg som en syntese av den greske og den jødisk-kristne kultur, med andre ord Europas kultur, slik den har vært med på å forme oss og vår omverden opp til vår egen tid. Da er jeg ferdig. Da vil jeg gjerne, folk må gjerne, hvis de har noe fukt i seg helt tatt, stille spørsmål eller komme med kommentarer. For eksempel, jeg vet ikke hvor mange av dere som føler litt sjokkert over at det har en så tydelig kristen fortolkning også av dette verket. Altså at det kom som noe
sjokk på noen. Det har de gjort før. Jeg snakket med dette, så har de sagt, yes! Det var rart, også når de leser det til, så sier jeg, men du har jo faktisk rett, altså, den kan leses på den måten. Husk på det at jeg sier jo at dette her er sånn, men det er det jeg har funnet ut, og så prøver jeg å belegge det så godt jeg kan, blant annet med mastemotivet, og det der, altså med navnet som går inn i veien bak og det hele, og det er fiskesymboler, det er for mange ting som peker i retning av at jeg kan være på spor av noe, men hvorvidt det er måten å lese på. Nei, jeg tror det finnes utrolig mange måter å lese denne boken på. Regner med Vegard, hvor sitter du? Ja. Jeg vet ikke, hva fikk du ut av denne, hvordan leste du boka? Jeg har ikke sånn bakgrunn på den der krisen i hvert fall. Nei, nettopp. Men du ser resultatet her da. Ja, det er litt mer stillestående det. Men samtidig så er det jo der med mennesker i sentrum, og mennesker i nærheten, og mennesker nettopp. I det gjørende. Nettopp. Som jeg har gitt etter. Ja, nettopp. Dette er altså da i tresnitt. Ja. Og så har du vist, men dette har jeg ikke sett før, men så har du vist med et annet tresnitt. Og det har noe av det samme roen og noe av det samme motivet. Og det er altså hvor du da har blitt så betatt av Tarjei Vesaas kanskje fineste verk noen gang, nemlig Fuglene, og det er Mattis ute på sjøen. Og der er tre strukturene i veien som han har brukt, de kommer da frem og blir en del på en måte av vannet. Altså det er så lekkert altså. Husk på, jeg er ansvarlig for kunstfag på landskolen. Han har vært det i mange år, min kollega. Jeg har jo flere varianter av det, for jeg trykker bare varianter. Ja, nettopp. Jeg har nok mer her om vår åreskrift. Ja, nettopp. Har du noe til salgs også, eller? Ja. Ja, propaganda! Løp og kjøp, som det heter. Løp og kjøp. Ja, riktig. Noen som har lyst på en eller annen kommentar, eller sånn som... Er dere bare å komme med det, hvis det er noe liv i dere? Ja? Hvordan hadde Hemingway det med religion, tro og Gud? Ja, si det. Si det, altså, du vet at for det første så kan du si at dette verket her, Hemingway og dyrene, jeg kunne tatt Hemingway og dyrene og fortalt en helt annen historie. Men han var jo helt vild etter disse okse... hva heter det? Fiesta tyrefekting, ikke sant? Var helt vild! Og det var jo et totalt rituale, og du kan si at, jeg tror... Hva sier du, Vegard? Tyrefekting, det er vel ikke den beste måten å jakte på dyr, er det? Nei. Ikke etter mine begreper, da, men jeg jakter ikke annerledes. Nei, men ikke sant, det er jo ren låning, ikke sant? Og han var jo veldig opptatt av det. Men det sies da at denne holdningen han har her, den hadde han også til de grader i seg, altså når han fisket, og du finner den i for eksempel The Sun Also Rises, en nydelig bok, hvor altså det er ingen annen forfatter som har klart å få meg til. Jeg vet nøyaktig hvor han går på, og jeg vet nøyaktig på hvilket set i bussen han satte seg, altså der, han er rå altså. Og så beskriver han når han er helt alene for seg selv. Og helt åpenbart, en ren terapi, han hadde bombesjokk og ramme. Altså, han har jo vært gjennom all verdens ulykker og elendighet, og stått under kriger, ikke sant? En liten båt og skutt på ubåter og det hele. Og så drar han ut da, in the wilderness, setter seg ned, tar opp en grønn flaske, så går han ned, og så legger han den i vannet. Og så sitter han. Og det er beskrivet på tre sider, og hvordan han trer på denne makken på kroken. Jeg ser makken, jeg ser kroken, og jeg ser hele... Og så går han da ned etter tre kvarter i en time, og så tar han opp den grønne flasken, og så skinner sola igjennom, og så renner en dråpe og laver en stripe i den grønne, og ellers er den sånn tåkefylt rundt, og så nyter han det. Altså, han er en fantastisk forfatter, altså. Men han har mange forskjellige sider, ikke sant? Han var veldig kompleks. Og så går det over til deg. Altså, jeg tror jeg kan si det, og det, altså, et ikke-religiøst menneske hadde ikke hatt nubbsjans til å skrive dette her. Og det sies da at
Dette her er hans erfaring med indianeretikken når det gjelder jaktetikk. Og det, han hadde altså det hele tiden, og han ble oppdratt i dette av sin far allerede da han var liten. Så dette her er da, kan man si, indianernes kultur og jaktkultur på sitt beste, som han da overfører, og derfor får også kontrasten så enorm i forhold til den produksjonen som vi driver med, av slakt og hele, ikke sant? Om han var... Ja, han var da ikke kristen, Inge. Noen som vet det? Jeg tror ikke han var det. Det tror jeg ikke han var. Jeg tror han var ganske desillusjonert på veldig mange måter, men ja, altså, i flerfoldige av romanene så merker du at det er en dyp religiøsitet. Altså. Det er noe sånn veldig... En sånn grepet, og den, han er så grepet at han klarer å uttrykke på en måte som gjør at du blir jo så grepet, så du får nesten ikke puste. I filmen i går så var det jo flere ganger at, han, at den gamle mannen ba. Ja, akkurat. Men hvem til? Til Santa Maria og... Jo, akkurat. Skulle be en masse hvis den bare kom seg inn. Ja, men det var den gamle mannen, det var ikke hjemme engang. Nei. Et lite poeng, men det er flott. Ja, han hadde nok en, absolutt en, Santiago han selv hadde nok en primitiv, ikke primitiv, men et enkelt, ukomplisert forhold til kristendom, kanskje. Men han har jo da til en hel en måte å forholde seg til omverdenen og til naturen og det hele på, som jeg synes bare er helt ubetalelig. Og jeg har ikke vært borti noen som har klart å gjengi den der følelsen. Altså, jeg kjenner meg sånn igjen. Altså, når jeg er jo ikke jeger, men bare det å sitte ut på sjøen og duppe og hoppe i time etter time. Og så sier kona, litt til Karlis, litt til Karlis. Nei, Gud, nå har jeg vondt. Og så plutselig så er den opp. Og så blir det 2 timer til, det blir helt vild, altså. Få en fersk fisk hjem som du har fanget selv. Det er stort. Så var det noen her borte, tror jeg, som hadde lyst på... Hadde noen? Nei. Hvordan har ikke en mann som har levd på i liv og i mure tatt sitt eget liv? Ja, det kan du stille spørsmål om, og det er det skrevet mye om. Jeg tror jeg skjønner det veldig godt. Altså, han har jo... Helt fra han var bitteliten, så har han opplevd forferdelig, altså drap og grusomheter på grusomheter. Også har han falt i en krasjete opp og død mange ganger. Han har sydd sammen og plastret sammen. Han har vært ute i... Han har opplevd noe til hva som gikk an å oppleve. Og under krigen så var han jo som sanitetsoffiser og fikk jo bombesjokk. Og altså... Jeg tror kanskje at en del litteraturvitere har rett når de sier at den måten å beskrive at han trer på den måten, veldig mye av disse langsomme tingene, er en måte å meditere og finne ro ut fra det at han har opplevd bombesjokk. Ja, da han har fått bombesjokk. Altså en slags form for sånn flukt fra... altså han på en måte så var Hemingway et menneske som hele tiden på en måte flyktet. Han var noe langt annet enn Santiago, altså. Det kan jeg bare si. Og han var også til dels veldig urban, ikke sant? Men så var han samtidig veldig lite urban når han var ute med sitt. Så de fleste, også, og, nei, også, jeg tror han hadde, altså han var jo dødssyk. Og jeg tror han var påvist kreft, og visste det at han hadde få år eller dager eller sånn igjen. Ja, år kanskje. Og han var jo et desillusjonert menneske. Han er jo protosymbolet, kan du si, innenfor litterære kristne på The Lost Generation. Ikke sant? Så det at han tok liv av seg, han skjøtte jo seg, jeg tror det ligger noe der, altså. I en sånn... Ja, og, hør her! Det var fint at du stilte det spørsmålet. Det er mange som har sagt det at Hemingway, fra å være stor og alt mulig, og så blir han etter hvert, får ikke den samme hyllest, og du går lengre imellom produksjonen hans. Og så smeller han til med den gamle mannen av havet som en av de siste. Og da sier de det at, ja, men dette her, Santiago, det er jo han selv det. Altså,
Det store fisket, det er hans jakt på det å bli berømt. Få! Ja, altså, så kjører man det inn. Jeg liker ikke sånne måter å lese et verk på. Men jeg tror han følte at han var utbrent. Jeg klarer ikke lenger å produsere det jeg vil. Også husk på det, han som veldig mange andre kunstnere og ja, til og med filosofer og alt mulig, er glimrende til å lave myter om seg selv. Noen bygger på disse mytene fra det øyeblikk de skjønner kan bli berømt, så bygger de opp den myten. Han var jo fantastisk myteskaper, altså, om seg selv. Og da, hva er flottere på en måte enn å skyte seg med sitt jaktgevær og pft, en sånn liksom, opp over hele verden. Hemingway, den store mann. Selvmord. Og det faste image hans, på en måte. Ja. Flere? Jo. Ja, på det, altså, han regnes jo som en ganske sånn, skal vi si, maskulin litterær stemme, da. Tror du at dette er et bilde av det å være menneske, eller det å være mann? Altså, han har jo, altså, det er jo sånne koder, ikke sant, til meg, altså, the hero, storhelten, ikke sant, som går gjennom, og det er jo helt klart at i veldig mange av hans verk så har det jo, også mannsjovinist, altså, på mange måter, helt klart. Men altså, hvis du leser, for eksempel, ta Solen går sin gang. Ja, all right. Jo, hvis du vil, så kan du si, ja, han er jo mannsjovinistisk, han er jo der. Men se på det forholdet som han beskriver mellom kvinne og mann her, for eksempel. Det er veldig vart og fint, altså. Og det er så sårt, og det er så jævlig at jeg i hvert fall, ja, jeg ble helt grepet av det. Og så går du da over til det, alle sier jo det at Hemingway bryter på en måte med sin stil i Den gamle mann og havet. Jeg ser ikke Santiago så helt annet som et eksempel på mannsjovinisme. Tvert om, jeg ser det som et meget godt bilde. Jeg er stolt over å være mann når jeg kan lese om Santiago. Fordi han har en ydmykhet. Han har en varhet overfor natur. Han har en relasjon til sine medmennesker som de fleste av oss kan misunne ham. Så jeg vil si at Santiago holder opp som et glimrende eksempel på en ikke-mannsjovinistisk type, altså. Han har masse feminine trekk. Hvis man kan snakke om feminine og maskuline, ja, det mener jeg absolutt man kan. Men han har en masse av det, blant annet han har jo... Det er ikke det, altså, herregud, jeg har masse intuisjon, jeg, og det var jo sikkert alle menn her og sånn. Men kvinnene har nå kanskje enda mer av intuisjon. Men jeg tror at det er veldig mange kvinner som kunne misunne den intuisjonen som Santiago opplyser i denne romanen, altså. Flott at du stilte spørsmålet. Så andre deler av Hemingway vil jeg snakke om helt andre type fremtredelser. Ja. Ja, klokka er jo... Ja, jeg tror det. Ja, jeg tror det. Tusen takk, Carl Christian, for at du deler med oss alle dine kunnskaper. Fra litteratur til filosofi.